Hej alle sammen. Velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Dette er Har jeg fundet kjærligheten, del 23. Jeg var på fest hos hudama. Og så fortsatte jeg festen her hjemme hos mig. Fordi jeg drog... jeg tog den bussen som gik lidt over 7, men ja. Og så, ja, og da havde jeg ikke drikket, eller vi da, eller ja, vi da, jeg og hun da, jeg havde ikke drikket op all alkoholen som jeg havde købt, eller som jeg købte, eller ja, havde købt. Så det, så da, og så da blev det til at jeg da siden jeg da tog, fik jo da, det var en boks. Altså, det var bare forsynet sig. Det var bare at, når vi satt der, så drak vi ikke op alt før jeg dro da. Så jeg tog med det som jeg, ja, det, altså det hun fik, så fik han, hun fik en boks som hun satt i kjøleskapet. Og så tog jeg med resten hjem, og så da drak jeg opp resten da, her hjemme hos mig da. Men det var bare forsynet sig da. Det var det jo, men jeg og hun drak ikke om alt da. Men nej, men så fik han, ja, fik han boks og satt fik en, så det var, jeg fik en boks som satt i kjøleskapet, ja. Jeg bare prøver, jeg vil bare at det jeg forklarer, når jeg forklarer, så vil jeg at det skal være perfekt da. Jeg vil at jeg forklarer, at det skal være bra forklart, at ikke jeg siger noget som ikke er rigtigt, da. For at det er ikke sådan jeg vil holde på, da. Veldig hyggelig at være hos, da. Men jeg, altså den der, sådan sex og ja, i det hele taget det seksuelle, da. Det, når det er hud, da, det har jeg ikke lyst til, i hvert fall ikke, men det første, det må jeg virkelig vente lenge med, altså, i så fall, fordi at det ikke så, altså, det ikke så, jeg, altså, sannheten at, altså, ja, jeg har ljuget, for alt det andre jeg har sagt er, ikke bare i denne videoen før, altså, fortidens ord, det ikke bare jeg har ljuget det da, og så har jeg ljuget om alt det andre jeg har sagt før deg. Nei da. Nei, men altså, at det er jo, jeg tenker jo da, at det er viktig at man, når man gjør noe seksuelt da, med en person da, så skal det være følelser inn i bildet. Eller i bildet da, at man ikke gjør det fordi at man bare skal få det overstått da, at man, ikke sant, da tenker jeg sånn, hvis man ikke har sex før, også, ja, vil man bare få gjort det, også, ikke sant, at det er ikke, jeg synes ikke det er riktig å bare for å få det overstått, at det må være en person man virkelig er interessert i, men når det gjelder festing, og det å feste, da det trenger man trenger ikke være interessert i en person for å ha fest med den personen. Og jeg, når det gjelder det å feste, så jeg mener at jeg har sagt, eller sier da, jeg mener at jeg sier, i hvert fall i en av festervideoene, kanskje flere av dem, men i hvert fall en av dem, det er mulig jeg sier det flere. Jeg er ikke helt sikker, men i hvert fall så er i hvert fall en av dem da, men mulig flere da, at jeg vil vente 2-3 uker for hver gang, at da til når jeg først har, at når jeg har hatt en fest, så vil jeg vente 2-3 uker til neste gang jeg har fest. Eller, ja, i hvert fall er stønn da. Eller, ja, det er jo, det mener jeg er stønn da. Men jeg mener jeg sier 2-3 uker. Ja. Og, ja, det er jo, og det er jo lov, men ja, eller, og det er vel ikke akkurat sånn jeg har gjort det da. Fordi før jeg var på fest hos hun
dama i går, og så avslutter jeg festen da, her hjemme hos meg da. Før det så det var ikke 2-3 uker siden forrige gang jeg festet. Selv om denne gangen så var det da også med noen, eller med en person først da. Og så, ja. Og så ble det, gjorde jeg festet for meg selv. Etterpå da, som var da avslutningen av festen. Denne gangen. Men altså, det er veldig fort gjort at man ombestemmer seg da. Ja, når det gjelder, altså kjærlighet, altså, ja, og så, jeg vet ikke om det er rart, men at, at jeg da, jeg vil helst ikke stille ett eller flere spørsmål i noen av videoene mine, jeg prøver helst å unngå det, men det er vel, jeg vet ikke om det er rart, men det er kanskje det, at det er rart at jeg da har da et spørsmål som titel på mange av videoene mine. Jeg vet ikke om det er rart, men at det er sånn at da virker som at jeg da gjør det motsatt av det jeg sier da. Men det er ikke hensikten altså. Men altså, jeg tenker at det er annerledes å stille spørsmål i en eller flere videoer, eller i videoer da, eller en eller flere videoer, eller ja, videoer, enn også ha et spørsmål som titel på videoer, ja, eller et spørsmål som titel på flere av videoene mine. Ja, jeg vet ikke om det gir mening, men det er det at nå har jeg jo lagd mange av disse, det er jo den 23. Denne videoen her er jo den 23. har jeg funnet kjærligheten-videoen. Så det, jeg tenker at jeg gidder ikke å slette alle sammen, for det er jo en historie, ikke sant? Det er sånn, ja, sånn jeg ser på det, at det er, ikke sant, det er jo da, fra begynnelsen, ikke sant? Fra den første. Og dette er jo sannsynligvis ikke den siste. Har jeg funnet kjærligheten i videoen. Jeg håper at jeg har forklart bra nok så langt da. For når det gjelder spørsmål, at jeg helst ikke vil stille hverken ett eller flere spørsmål i noen av videoene mine, jeg prøver helst å unngå det. Men det er jo rart å ha da et spørsmål som titel på flere av videoene mine. Eller mange av videoene mine. Men jeg føler at det blir veldig annerledes. Det blir veldig annerledes å ha et spørsmål i en titel, enn å da ha et spørsmål i videoer. Eller en video, men ja. Etter jeg kan huske da, så har jeg ikke kun da... at det er kun da i titelen på de har jeg funnet kjærligheten-videoene, selv om dette er en har jeg funnet kjærligheten-video, så er dette den 23. delen, 23. har jeg funnet kjærligheten-videoen, så det, altså det er, altså når det gjelder spørsmål, så jeg mener jo at jeg har, altså jeg tenker jo på videoer generelt da,
For jeg har jo flere altså videoer, det ikke kun har jeg funnet kjærligheten, videoene, som jeg har da spørsmål. Altså, ikke sant, har jeg funnet kjærligheten? Ja, og så fra del 1, og dette er da del 23. Men jeg mener, ja, sånn som den der, for eksempel, jeg har jo også den der, om han Sam Shepard, Sam Shepard uskyldig, eller Sam Shepard uskyldig eller skyldig, eller så det vel mot, men det jo to spørsmål da. Det blir jo det, ja. Eller at det kanskje omvendt, Sam Shepard uskyldig eller skyldig, eller ja. Eller at det motsatt i den titelen da. Det, akkurat det husker jeg ikke fart da, men det blir uansett to spørsmål da. Men jeg vet ikke om jeg har da, om jeg har da, Sam Shepard uskyldig, eller skyldig, eller om jeg har da motsatt, det husker jeg ikke, det er jeg ikke sikker på. Når det gjelder damer, så synes jeg at det er veldig komplisert da, innviklet komplisert med meg og damer, fordi at sånn som hun som jeg var på fest hos i går, det jo ikke en dame som jeg interessert i. Men jeg tenker at jeg trenger ikke være interessert i ja, for å feste med ja. Men når det kommer til det seksuelle, da mener jeg at det viktig å være interessert. Jeg bare synes det så frustrerende at en dame som jeg, eller damer blir jo det da. Disse damene som ja, noen av dem har, som jeg har hatt kontakt med, og noen av dem som jeg har hatt kontakt med, og noen, eller, ja, det vel, de som igjen nå, det er vel, det ei fra Filippinen, og ei fra Thailand, og de som jeg hadde kontakt med da, både de og de, ja, de det vel to stykker, ja, og så det ei hus som jeg skulle møte da, som hun bor jo her i Norge. Altså, ei som jeg skulle møte i Drammen. Men jeg møtte henne ikke. Så det... Men hun, og det er som jeg kunne tenke meg, og som jeg faktisk interessert i da, men det at du har to barn. Men altså, om hun hadde hatt ett, så, eller om hun har ett barn, eller to barn, det spiller ingen rolle, det at du har barn. Om det ett eller to, det spiller ingen rolle. På grunn av at du har i hvert fall ett barn da, men jeg tror hun har to barn. Så er ikke det jeg som jeg vil ha et forhold med. Ikke sant, så hadde det bare vært det at du ikke, altså, nå vet jeg ikke, altså, jeg vet ikke om du er interessert i meg da, men
Hadde det ikke vært for det barnet eller de barna, så det jeg som jeg kunne tenke meg å vært et forhold med. Det jeg som jeg interessert i. Og de, alle de damene som ikke bor i, altså, både hun som jeg, fra, som bor i Thailand, som fra Thailand, som bor i Thailand, og hun som fra Filippinene og bor på hun som på, hun som fra Filippinene og bor på Filippinene. Begge, altså både hun, altså både hun som fra både hun som fra Filippinene og hun som fra Thailand. Og alle de andre da, altså alle de damene generelt som jeg har de som jeg har hatt kontakt med. Det også damer som jeg interessert i. Men de bor jo i de bor jo da i et annet land enn meg selv. Eller annet land eller andre land eller, nei, eller annet land, ja. Ja, det skjønner hva jeg mener. Og det jo også altså de to da som jeg som bor også i et annet land enn meg selv. Eller hvert sitt land, eller ja, annet land enn meg selv. Ikke sant? Det jo, ja. De bor jo ikke i samme land som meg selv. Men når det en dame, når det hun som jeg var på fest hos i går, hun bor jo i samme land som meg selv. Hun gjør det. Hun bor i samme land som meg selv. Men hun som jeg var på fest hos i går. Men hun ikke interessert i. Jeg som bor i samme land. Også også en annen som bor i samme land som meg selv. Hun har unge, eller unger. Så det akkurat som det noe. Det akkurat som det at når det sånn som hun da. Hun som har unge eller unger som jeg skulle møte. Hindringen at hun har en unge eller unger. Hun interessert i, men hun som jeg var på fest hos i går, hun har ikke noe barn. Ikke ett og ikke to. Hun som jeg var på fest hos i går. Hun ikke interessert i. Alle de damer generelt som jeg har som jeg har hatt kontakt med og som og de som jeg har kontakt med som ikke bor i samme land som meg selv de interessert i men de bor ikke i samme land som meg selv ikke de som jeg hadde kontakt med, og ikke de som jeg har kontakt med. Så det. Men, livet går videre. Men altså jeg trives i mitt eget selskap. Så jeg synes jo at jeg veldig heldig. Når det kommer til det å trive til å trives i sitt eget selskap. Så det for at det jo det jo sikkert ganske mange som
Ja, som liker å være sosial. Ja. Eller at, ja, at man kan like å være sosial, men også det, men også det å trives i sitt eget selskap. Og så er det sikkert de som liker å som liker å som liker også som liker også som liker også som liker å være sosial hele tida. Og noen som liker å at det er sikkert de som liker å være sosial hele tida, og de som da ikke liker å være sosial hele tida, og liker å ja, og bare være sosial sånn av og til, da. Ja da. Men det er altså det er jo sikkert altså det er jo sikkert sikkert sånn det er at det fins de som liker å være sosial. Av og til, og som ja, men som ikke da liker å være sosial hele tida. Og så fins det de som liker å være sosial hele tida. Men om det er altså når det gjelder hun som jeg var på fest hos i går, så altså jeg syns vel foreløpig at det ikke er noe kjærlighet med hun, da. At jeg ikke føler at jeg har funnet kjærligheten med hun, da. For at det er ikke sant, det er ikke sånn som jeg altså ja, jeg går ut ifra at dere skjønner hva jeg mener. Men ja, altså når det kommer til det med hun som jeg var på fest hos i går, så er det ikke altså kjærlighet. Da tenker jeg på kjærlighet som det å komme i et forhold med hun. Om jeg har funnet kjærligheten med hun. Nei, jeg har ikke det. Det har jeg ikke, altså. Men altså, når det gjelder kjærlighet, det kan jo være via vennskap, da. Men ikke sånn har jeg funnet kjærligheten. Men foreløpig så føler jeg ikke at jeg har funnet kjærligheten. Når det kommer til hun som jeg var på fest hos i går. Men altså, det kan skje. Altså
Så det... Men at det, altså... Men at det vil skje med en gang, det vil nok ikke, i så fall. Man kan vel egentlig ikke vite så med en gang, egentlig, om det er, om man har funnet kjærligheten. Men altså, akkurat nå da, ja, ikke bare akkurat nå da, men sannsynligvis om noen timer også, og i morgen, og ja, dagene fremover, at jeg ikke føler at jeg har funnet kjærligheten. Når det kommer til hun som jeg var på fest hos i går. Men hvis det skjer, så vil tiden vise det. Ja, det er sånn som... Eller tiden vil, ja, vise eller fortelle. Tiden vil vise eller fortelle. Tiden vil vise eller fortelle. Det som skjer, det skjer. Men altså, jeg prøver ikke å først si det, og så si noe annet etterpå. At det er ikke det som er min greie, altså. Takk til dere. Som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.